Jeg heter Felix Nordby. Jeg 16 år gammel. Og jeg spiller tennis fordi, først og fremst fordi Mark, broren min, begynte å spille, og faren min. Og så synes jeg det veldig gøy å spille tennis og utvikle seg, og du får reise mye utenlands, internasjonalt, i andre land. Så egentlig det jeg synes er best med tennisen. Nadal en veldig stor forbilde for meg. Grunnen vel at han en veldig fighter og en veldig kul person. Og så liker jeg måten han spiller på. Det ganske sånn aggressivt, men jeg spiller ganske smart og fin tennis. Mitt kortsiktige mål vel å vinne en ITF. Kanskje grade 4, grade 5. Og prøve å spille så bra som mulig i de internasjonale turneringene, egentlig. Mitt langsiktige mål vel prøve å komme topp 100 ITF siste året, slik at jeg kan prøve å komme inn i Main Draw i Futures etter jeg har blitt 18. Og prøve å utvikle meg som spiller hele tiden.